I de innledningsord som er i den oversettelsen av Bibelen som jeg har framfor meg, så står det jo blant annet om salme 45. Det nye testamentet syner at salmen sikter mot Messias og brura hans, forsamlinga av de truende. Og det sier jeg meg helt enig i, slik er det helt åpenbart. Vi ber litt. Når orda dine åpner seg, gir deg lys, skriver salmisten. Og vi takker deg fordi at vi har fått erfart noe av det i vår bibellesning og ved å lytte til ditt ord. Og det er vår bønn også på denne her samlingen her. La oss erfare at ditt ord åpner seg for oss og gir oss lys over herlige sannheter. Gi nåde til deg, Herre. Amen. Som vi allerede har hørt i formiddag, så står det jo innledningsvis, altså i vers 1, at denne salmen er en læresalme. Det betyr at det her er det mulig for meg og deg å lære noe. Og så står det også umiddelbart at det er en sång om kjærleik. Og slår med de to ting sammen, så har vi altså fått klar melding om at her kan jeg og du lære noe om kjærleik. Og da skal jeg si deg at det er mange sånne tilbud i verden som ikke ligger på det nivået her. Og så står det jo i vers 2 at min sång er om en konge. Ja, så legger vi jo sammen de tre tingene, så her er det altså noe å lære for meg og deg om kjærleik i forbindelse med en konge. Og vi ser videre at det er ikke en hvem som helst konge det er snakk om. Det er sagt i vers 3, du er den fagreste av alle menneskeborne. Nåde er rent ut over dine lepper, derfor har Gud velsignet deg for evig. Og så har vi jo fått en innføring tidligere hvem denne personen er, hva han har gjort, hva han var villig til, men også et glimt av hva som skjer, hvem han er når han kommer tilbake i sin herligdom og i sin makt. Og så går vi ned til vers 10 og leser noen vers der. Kongsdøtrer er mellom dine utvalde. Dronninga står ved di høyre hand i gull fra Ofir. Hun må være heldig, hun. Vi leser videre. Hør, dotter, gjev akt og vend ditt øyre til. Gløym ditt folk og din fars hus og lat kongen ha sin hugne i din venleik. For han er din herre, og du skal falle ned for han. Og Tyros dotter søker din godhug med gåver, de rike mellom folket. Overlag herlig er kongsdottera der inne. Hennes kledene er gjennomvoven med gull. I fargerik bunad vert hun ledd fram til kongen. Møyer hennes venninner fylger henne. De vert føde fram for deg. De vert ledde fram med fryd og fagna. De går inn i kongeslottet. Her er det muligheter for oss å lære noe om kong Jesus, Messias, den evige konge, og kjærleik i forholdet mellom kongen og dronninga, eller Messias og hans bror, som innledningsordet uttrykte det. Vi ser jo ikke minst ved det lys som det Nye Testamentet også kaster over det Gamle Testamentet, at det går en linje fra første Mosebok gjennom Bibelens skrifter og helt fram til slutten av
Johannes' åpenbaring, det siste skrift i Bibelen, der det ligger guddommelige sannhet om Jesus og i forhold til hans brud. I Efeserbrevet 5 så taler jo Paulus, eller skriver Paulus litt til oss som har gått inn i ekteskapet. Der er et budskap til oss menn, så får vi ta til oss da, og så er det et budskap til konen, så får de ta til oss da, til seg da. Vi har en viss tilbøyelighet til å ikke legge merke til adresser der og anvende det som ikke angår oss. Da sier han, etter han har behandlet det, og da mener han jo slik som det står, men så sier han, denne løgndommen, eller denne hemmelighet, er stor. Men jeg tenker på Kristus og menigheten. Og i den sammenheng så har han sitert ifra skapelsesberetningen og sier at det står jo at derfor skal mannen skilje seg fra far sin og mor sin og holde seg til kona si. Og de to skal være ett kjøtt. Aha. Så der er altså en sannhet om Kristus og menigheten, om lammets brud, der i starten av vår Bibel. Og går vi inn og leser der, så står det jo at det var ikke godt for mannen å være alene. Nei, da kan vi vel nikke til, kanskje. Jeg vil gi han en hjelp, eller en medhjelp, som er hans like, sier Herren. Og da lit Gud Herren en djup svevn komme over mannen. Og så danner han Eva av mannen og fører henne i møte med han. Dine hemmelighet er stor. Jeg tenker på Kristus og menigheten. Adam er et forbilde på han som skulle komme, sier Romabrevet 5. Og 1. Korinterbrev taler om den første Adam, han som altså fikk Eva, og den siste Adam, og det er Kristus. Det første menneske, Adam, det andre menneske, Kristus. Der er et forbilde, der er ulikhet også, sier Romabrevet 5, det er vel lett å skjønne, mellom Adam og Jesus. Men begge er stamfedre, der Gud ser og handler med de mange i den ene. Bedrøvelig med tanke på den første Adam, og vidunderlig med tanke på den siste Adam. Vi kan jo merke oss at det står ikke den andre Adam, som om det kanskje skulle bli behov for en tredje og en fjerde. For den siste Adam lykkes. Det skal aldri bli bruk for flere stamfedre på det nivået der. Og det er jo ikke tilfeldig han som utvalgte oss i Kristus før verdens grunnvoll var lagde, at han styrer alt, og i denne sammenheng. Hvordan er det at mannen skal få seg ei kone, ei brud? Da leder han inn i en djupe søvn. Og da ser vi hvordan motbildet Kristus svarer til dette. Ikke bare en djupe søvn, men Gud leder han inn i døden. Og ved Kristi død, så danner, så former Gud ei brud, Jesu menighet. Du er meg en blodbrudgom, sa jo kona til Moses til han, ved en gitt anledning. Der har du også en interessant
sammenheng som vi ikke skal gå inn på. Men Kristus er en blodbrudgom. Hans brud er dyrekjøpt. Og derfor skriver jo også Paulus i brevet til menighet i Korint, i 2. Korinterbrev 11, «Eg trulova dykk med ein mann for å framstille for Kristus ei rein møy.» Altså når han kom der, tent i brand av Jesus, og forkynte de gode nyheter om Jesus, så var det altså mennesker i den umoralske byen Korint som hørte og tok imot evangeliet og Jesus som er sentrum i evangeliet, og de er det altså det har blitt inngått en truloving mellom, sier apostelen Paulus. Og denne her kjærleikshistorien gjennom hele Bibelen, den får meg jo et klimaks i Johannes' åpenbaring, kapittel 19, vers 7 der. La oss glede oss og fryde oss og gi han ære, for bryllupet åt lammet er kommet, og brudet hans har gjort seg rede. Og det er henne gitt å kle seg i rent og skinende fint lintøy, og så videre. Det er forunderlig å legge merke til hvordan Gud har lagt inn sannheten om vår frelser, vår Herre, vår konge, vår brudgom, gjennom hele bibelhistorien. Og her kunne vi ha Hilde på en stund, men og dette vakre som vi ser i Josef, sønn til patriarken Jakob, som er jo et herlig forbilde på Jesus. Han som faren elsket på en spesiell måte. Han som ble sendt til sine brødre, og han kom til sine egne, og hans egne tok ikke imot han. Han ble fornedret, han ble selvd, han ble trell. Han hamnet i fengsel, han ble reknet blant brådsmenn. Han ble ydmyket. Og så plutselig så blir han hentet ifra det fangehålet og sett opp ved faraos høyre hånd. Og ble en redningsmann, ikke bare for Egypt, men for store landområder omkring også. Og de sa, «Abrekk, bøy kne!» Og så er det altså at det blir gitt han ei kone, ei brud, Asenat, ifra da folket, så ikke var hans eget folk. Det ærefulle å få bli sett opp ved siden av statsministeren, kan vi omtrent kalle han, redningsmann, både for Egypt og flere. Senere, så åpenbærer Josef seg også for sine brødre etter kjøttet, som det er uttrykt i Romabrevet, og ble til frelse også for deg, for Israel. Og så fikk han jo to sønner, så Asenat og Manasseh og Efraim, det er jo et uttrykk for menighet i med medlemmeren, som 2. Johannesbrev uttrykker i starten, til den utvalgte frue eller hustru og henne barn. Det er så den kristne menighet med hver enkelt medlem. Kanskje det er noe av det vi ser også her i Salme 45, da det taler om dronninga og kongsdøtrene, muligens. Han har glemt Manasseh. Det er et ordspill med at han har glemt alt det vonde som han hadde opplevd i forkastelsen av sine brødre. Efraim, det taler om frukt, fruktbarhet. Det var noe nytt som åpnet seg og ble verdifullt for han. Og så ser vi hvordan Gud har lagt inn sannheten om Jesus, jøden Jesus, som kom til sin egne, men ble forkastet.
Men Gud har storlig opphøgt han, og gitt han det navn som over hvert et navn, så i Jesu navn skal hvert kne bøye seg, og så videre. Abrek. Men i sin sorg over sine landsmenn, så blir han trøstet ved den menighet som han vann seg, stort sett ifra hedninge nasjonene. Slik ser vi hvordan Bibelen dreg oss med ifra starten av, for vi utvalgte Kristus før syndefallet, før universet ble til, før verdens grunnvoll var lagd. Og så har bare Gud lagt inn disse sannheter i frelseshistorien, og vi ser det. Og ingen skal få meg til å tro at dette her er menneskeverk. Det er et verk ved Guds ande. Jeg tykker det er veldig sterkt å dvele ved det som står i Hebreabrevet 12 om Jesus. For den gleda som venta han, lei han krossen tålmodig, utan å akta vanæra. Vi fikk en innføring i det i formiddag. Det var ei vanære. Det var en dåp. Det var en kalk å drikke. Det var brenninger og brottsjøer som slo inn over han, som er umulig til fulle å sette seg inn i for oss. Og vi kan spørre, hvordan hadde Jesus det? Hva tenkte Jesus på? Hva fokuserte han på? Under hån og forakt, under piskeslag, under innbanking av nagler i hendene og føtter, og løftet opp mellom himmel og jord på forbannelsens tre. Og Hebreabrevet sier det. Han hadde et fokus, og det var den gleda som ventet han. Derfor lei han krossen tålmodig, uten å bry seg om vanæra. Hvis denne gleda er så stor for Jesus, kongen, brudgommen, ja, da forteller han meg litt at der er jo noe som venter oss som tilhører hans brud og da. Det er jo stort å være brudgom i et bryllup. Mange vil vel mene at det er ikke mindre stort å være brud. Litt av den tenkningen tror jeg vi har lov til å trekke inn også når det gjelder bryllupet i himmelen. Brudgommen kommer snart. Roper lye, lye. Og brudgommen skal forenes med sin brud. La oss glede oss og fryde oss og gi han ære, for bryllupet åt lammet er kommet. Jeg har lyst til å framstille for Kristus ei reine møy, skriver Paulus. Og da er det ikke den renhet som du eier i Kristus. Den er fullkommen. Men det er driv på, huks på, at du er kongelig. Du er et høyt kall. Du er ikke en hvem som helst. Og det sømmer seg med en oppførsel som svarer til det høye kall du har fått. Hver den som har dette håp til han, renser seg selv, liksom han er ren, skriver jo Johannes i 1. Johannes brev kapittel 3 der. Vi ærer deg, Jesus, fordi du gikk vegen, betalte prisen, tømde skålen og ikke akta vanæra. Vi takker for det høye kall, å være brud og være kongens dronning. Vi takker for framtidshåpet. Vi takker for det du i nåde gir oss.